President, vi vet at i mange land så er religiøse minoriteter under stort press, som jeg også redegjør for i mitt svar på interpellantens innlegg. Hvis vi ser i Egypt og situasjonen for de koptiske kristne, dette må vi ta på stort alvor. Litt i underkant av 10% av den egyptiske befolkningen er koptiske kristne. Og i dialog med både utenriksministeren i Egypt, sammen med Shukri og også med president Sisi, har jeg tatt opp dette spørsmålet og møtt stor grad av velvilje når det gjelder å se på både prosjekter og hvordan vi skal og kan følge opp dette. Ved besøk i Islamabad i Pakistan så har jeg også tatt opp situasjonen for kristne i Pakistan, som er særdeles bekymringsfull, og også Shia-minoriteten i Pakistan, som opplever opplever store overgrep. Når det gjelder situasjonen i Irak, så er det jo selvsagt den irakiske statens ansvar å sikre at alle befolkningsgrupper kan ivareta sin egen kultur, språk og religion. Og jeg har også tatt opp med statsminister Abadi direkte og andre representanter for regjeringen i Irak, irakiske myndigheter og deres ansvar for også å inkludere i sin politikk i større grad beskyttelse av minoriteter og nasjonal forsoning. Det vil si at det er nå mange som har internflyktninger i Erbil-området og i de kurdiske delene av Irak. Og der har vi jo vært inne med stor grad av humanitær innsats. Vi har også hatt norske soldater i denne delen, og i samtaler med president Barzani under 2 besøk i Erbil, så har dette også vært en del av min dialog. Og jeg er også takket for at de har tatt imot så mange internflyktninger i denne delen av Irak. Men det er jo millionervis som har kommet, og her må vi både stille opp med utviklingsbistand, men også med humanitær hjelp. Der mener jeg at vi har et stort ansvar, og med fallende oljepriser så opplever også den kurdiske delen av Irak store utfordringer å ta vare på de millioner som faktisk har flyktet.